Her sitter de to som var med og starte rivaliseringa mellom Lillestrøm og Vålerenga og Rune Hansen. Det skjedde vel da du og din lagkamerat Terje Olsen gikk fra Vålerenga til Lillestrøm i 1976? Ja, det var nok det. Vi var de første som dro den veien. Siden har det vært 22 spillere gjennom historien, tror jeg, som har spilt både for Lillestrøm og Vålerenga. Men det begynte med oss. Det var veldig, veldig bra for Lillestrøm. Hvordan var reaksjonene i Vålerenga-miljøet da dere gikk til Lillestrøm, Rune? Nei, det var ikke noe hyggelig. Det var nok noen tårer. Og det ble jo skrevet et dikt også av Vålerengas store poet Kyteren om Judas Iskariot, som tok penger i stedet for, og så videre sånn. Men dette dreide seg ikke om penger i det hele tatt. Men det var sorg, altså. For mange var det sorg. Hvorfor gikk dere til Lillestrøm? Jeg tror det hadde noe med, da hadde jo Vålerenga rykket ned, og det var jo så hadde lyst til å oppleve noe annet. Og så var det prosjektet som lederne i Lillestrøm skisserte, det hørtes veldig spennende ut. Hvor viktig var det å spille på lag med Tom Lund for at dere dro av? Ja, det også har en betydning, ikke sant? Å få spille sammen med Tom var jo også en fantastisk begivenhet. Han var ikke bare en god fotballspiller, han var en veldig fin menneske også. Men Gud benådet fotballspiller, du verden. Det prosjektet som Rune snakker om i 76, da var vi jo litt foregangs. Vi begynte å trene på dagtid blant annet. Mm. Vi spilte Inter Toto. Mm. Vi hadde ikke noen sommerferie. Da farte vi rundt om i Europa og spilte Inter Toto. Og vi ble vel kalt litt mafia, men vi hadde vel hvite dresser, tror jeg. Hvordan var kampene mellom Lillestrøm og Vålerenga på 70-tallet? Nei, det var helt magisk det. Fulle tribuner og stor stemning. Og så går du tilbake til Vålerenga igjen før 78-sesongen, og kanskje, hvis du skal peke på en kamp som startet rivaliseringen mellom Lillestrøm og Vålerenga, skjer jo da i siste serierunde ute på Åråsen, Lillestrøm mot Vålerenga. Lillestrøm ligger an til å bli seriemester, men tåler ikke å tape mot Vålerenga. Nei, jeg husker jeg fikk en telefon fra Svein Mathisen, fordi at da, hvis Lillestrøm tapte, så blir Start seriemester. Og da skal vi ha en heidundrende fest, Rune. Og det ble det. For vi vant kampen 3-1, faktisk, og dro til Kristiansand. Jeg husker jeg kom dit. Jeg husker jeg dro derfra, men jeg husker ikke det imellom. Situasjonen oppstod. Tom Lund ble spilt fri. Først Arne Dokken, så Tom Lund. Han er onside. Geir Karlsen går i beina, og det blir straffespark. Dette skjedde også i semifinalen mellom Start og Lillestrøm sist onsdag. Tom Lund tok da straffesparket, og det ble den eneste skåringen i den kampen. Man begynte vel å ane hvilken vei det ville ta på Åråsen, da Tom Lund skåret slik. Og det var her det skjebnesvangre skjedde for Lillestrøm. Terje Olsen, seriemester for laget i fjor. Plutselig får han gå alene, og det er en praktskåring som gjør at Vålerengen går opp til 3-1, og da måtte hjemmepublikum innse at slaget var tapt. Kom det uventet, hvis du er helt ærlig, at dere tappte en så avgjørende kamp? Et tap på Åråsen, vil jeg si, kommer alltid uventet, så utifra den forutsetning så er jeg enig. Husker du den kampen, Tore? Det gjør du vel? Ja, vi hadde jo slått Molde 3-0 helgen før, og det er ikke lykkeønskninger å gratulere med seriemesterskap. Vi leder 1-0 ved pause, og så tror jeg Terje Olsen skårer 1-1, og så plutselig så står bare Gunnar Lønstad, jeg er alene igjen på midtstreken, og resten av forsvaret, resten var jo i angrep hele tiden. Mm. Vi tappte jo 3-1, så jeg sier Vålerenga snytt meg for et seriemesterskap og et Norgesmesterskap. Jeg tror ikke at i vår tid så hadde ikke vi liksom bad feelings for hverandre. Vi var veldig gode kamerater, både på og utenfor banen. Men det er jo litt sånn spesielt da, når det er Vålerenga, ikke sant? Det er et sånn derby som alle ser fram imot. Mm. Og resultatet er jo aldri avgjort på forhånd. Så jeg vil bli ikke overrasket hvis det blir for eksempel uavgjort neste søndag. Oppgjørende mellom Lillestrøm og Vålerenga har alltid trukket mye folk, og det har alltid vært en spesiell stemning, og la oss håpe at det fortsetter langt inn i evigheten. For det er den heftigste kampen i Norge. Ja, det er det. Lillestrøm-Vålerenga på Åråsen, det er magisk. Opp av sofaen,